Jeg startet jo med å jobbe som 13-åring på Heika, den gamle butikken jeg hadde. Og var hjelp å ta inn melk og bære opp brus og øl fra kjelleren og sånn der. Og det holdt jeg på faktisk inntil jeg var 16 år omtrent, og for til Vadsø, og så gikk jeg 1 år i Vadsø på handelsskole. Og når jeg var ferdig med det ene året på handelsskolen, så var jeg her oppe, og så jobbet jeg litt jeg jobbet på Heika, tror jeg, da også. Og så for jeg tilbake til Vadsø, og så jobbet jeg der på en sånn jernvarebutikk, og sånn en stund, en periode frem til, ja, jeg jobbet vel den vinteren i Vadsø da, frem til våren igjen. Og så for jeg hit opp, og så begynte jeg å jobbe litt hos han på kiosken her, og da var det jo han Ingvald Mortensen som hadde den kiosken. Og Inga han overtok den etter hvert, den kiosken der. Så jobbet jeg der en periode, og så fant vel vi ut at nei, nå skal vi, jeg også, det var Johan Pesara, tror jeg, fant ut at nei, vi skulle søke på jobb i Kirkenes. Vi skulle være dit, og vi hadde, ja, og så søkte jeg på jobb der borte, og han søkte på Sydvaranger, og jeg søkte på en altså en Opel-forhandler, bilforretning. Og jeg fikk den jobben på den bilforretningen i Kirkenes da, som på delelager der. Så jeg for til Kirkenes, og jo, han fikk vel ikke jobbe, men det var mange fra Kautokeino som jobbet i Kirkenes da, på grunn av videovaget var lagt ned, og de fikk tilbud om jobb i Kirkenes på Sydvaranger. Så vi var nok så mange her fra Kautokeino som jobbet i Kirkenes da. Store Nils Eilo, og ja, vi var veldig mange. Men også, og da jobbet jeg jo der på Bilrekk jeg jobbet vel der til januar, februar. Tror jeg det var. Februar var det. Så ringte han Inge Mortensen i meg og så spør om ikke jeg kan komme til Kautokeino og jobbe. Hit. Tja, sier jeg. Hva var han hadde? Jo, han hadde kjøpt gamle Shell-stasjonen. Der oppe. Så han skulle starte opp der. Ja, sier jeg, greit, jeg kommer. Og så kom jeg hit opp, og så begynte jeg å jobbe der oppe. Vi fikk fylt tankene der med bensin og diesel, så vi var der oppe en stund. Det var jo jeg og Daniel Oskal mest som var der oppe da. Han hadde skuterverksted. Han reparerte skutere, og jeg jobbet i en butikken. Og sånn holdt vi på jeg husker ikke hvor lenge det var egentlig det der. Og så kom jo Grete, kona mi, hit opp da på høsten. I 77 må det vært. Kom hun hit opp. Nei, 76. Og da jobbet jo jeg fremdeles der oppe da, men så begynte hun vi gikk på yrkesskolen her oppe 1 år, og så skulle hun begynne på handelsskolen i Hammerfest på høsten, og da flyttet vi til Hammerfest. Og leide opp i Storsvingen i Hammerfest, og der var jo Kåre, broren min, og Per Årseth. De bodde der allerede. Så der bodde vi 1 år da, til det skoleåret. Og når det var ferdig, så flyttet vi tilbake til Kautokeino. Eller Grete flyttet til Kirkenes, hvor hun var gravid og fikk hun eldste datteren vår da, i Kirkenes. Så flyttet jeg hit opp, og så begynte jeg å jobbe hos Finn Arnesen, rørlegger, på den butikken han hadde her nede. Han og Morten og Hette hadde butikk i lag. Morten hadde da tatt og drev med butikkene på gamle ekspedisjon. Hadde et lite rom der i enden av, hvor han solgte hvitvarer og lamper. Så flyttet han da opp til industribygget da, når det ble ferdig. Som han og Finn Arnesen delte da, det lokale i midten. Og Morten utvidet da etter hvert da, med lekeavdeling og ja, mye lamper og hvitvarer og lekeavdeling hadde han. I tillegg til at han var jo installatør. Så det var jo Dagrun som drev butikken da. Og
der jobbet jeg jo da til han Finn Arnesen gikk konkurs. Og så, når han gikk konkurs, så flyttet jeg faktisk bare over på andre siden av veggen inn til Finnmarksbygg og begynte å jobbe i den. For da skulle Finnmarksbygg åpne malebutikk og sånn, ja, selge materiale og sånt. Så da flyttet jeg over dit og begynte i den butikken å jobbe. Så, og der jobbet jeg jo til de gikk konkurs da, den butikken, eller hele Finnmarksbygg gikk konkurs. Det var, jeg husker ikke hvor mange år det var, men det var noen år det ble solgt på der. Og da startet jo egentlig, den karrieren min med renhold. Da begynte jeg å vaske og sånt. For da hadde jeg jo i mellomtiden kjøpt en rensemaskin, tepperensemaskin som jeg drev og leide ut. Og da fikk jeg da altså når jeg var konkurs og ble arbeidsledig, ikke sant, og ikke hadde noe å gjøre, og da var det en brann på sykestua her, på et rom, hvor det var. Og så fikk jeg da forespørsel fra han som var vaktmester der, nå husker jeg ikke hva han heter mer. Og om jeg ville gi en pris på det der, greiene der. Ja, så det var greit, det for at jeg hadde jo jobbet på Finnmarksbygg, og vi hadde jo avtale både med snekkere og malere og alt der. Så det var greit. Og prisene hadde jeg jo holdt på, i og med at jeg var i butikken, så hadde jeg jo holdt på å regne på priser og sånn der. Så da ga jeg en pris på vasking av det hele greia, det rommet der. Og gangen ute, og så fikk jeg snekkere med. Så jeg tok mamma med meg, og vi vasket rundt der. Og så fikk jeg en maler til å komme og male opp og legge nytt belegg. Eller jeg malte vel, og så fikk jeg en maler til å legge nytt belegg på gulvet og alt sånt der. Og så fikk jeg en annen snekker med meg til å rive det taket ut i gangen, i korridoren på sykestua, så la vi nytt tak i hele gangen der. Og det taket jeg var innom der nede her en dag, og det taket er faktisk der enda, som vi hengte opp der. Og da var det, ikke sant, da hadde jeg begynt med vasking, og da begynte det å balle på seg. Og så var det vel at om det var Storklemmet eller hvem det var, for at det startet på slakteriet. Jeg lurer på om det ikke var Storklemmet som jobbet på slakteriet. Jo, Mats var sluttet, og Storklemmet var sjef der da. Og så spurte jeg om jeg fikk en pris på vaskinga der oppe. Ja, det var greit det, så fikk jeg gitt inn en pris og regnet en pris på det på et eller annet vis. Hvordan det man fant ut prisen på det, det vet jeg ikke. Jeg tror jeg gikk på timer eller noe sånt til å begynne med. Noe sånt der. Og da jobbet jeg jo den første vinteren med slakteriet, ikke sant, i sesongen da, og alt sånt der. Og da begynte det jo, og da tok jeg jo annen rundvask her i bygda, og ja, vi hadde sikkert noe smått rundt omkring oss. Nede på industribygget hadde vi en del vasking, altså fellesarealene der nede og sånn. Og da kom jo etter hvert, ikke sant, da ble det jo snakk om oppstarten når jeg hadde hatt litt jobb i Bidjøvaget først, for Bidjøvaget lå i driftshvile der oppe. Og da hadde jeg hatt litt jobb der oppe for at han Beldo, husker du hva han heter, han Beldo? Ja. Han var leder der oppe. Og da var jeg oppe der oppe og vasket rundt kantina, spiserommet, eller kantina der oppe, og kjøkkenet og alt det her. Og så var det snakk om oppstart da, og ja, det snakk om oppstart der oppe og alt sånt der, og den begynte jo smått. Og så snakket jeg og Alfred Larsen da, om vi skulle gi en pris der. Og det var jo bare, ikke sant, vi var jo bare guttunger, både jeg og Alfred. Og vi opp der og snakket med han Østby, det var han som var sjef, han var litt sjef der da. Om han var interessert i noe pris på vasking og på matservering opp. Ja, det var greit.
Så da startet vi opp da, ikke sant, at han og ga en pris inn, og vi fikk aksept for den prisen. Det var jo Alta-firmaet også som var også gikk pris. Men vi klarte å konkurrere med dem da. Så at Alfred startet opp med kjøkkenet, og jeg startet opp med renhold og vaskeriet der oppe. Men så, ikke sant, at Alfred etter hvert så fikk han så mye her nede. For det var akkurat da det begynte med det her alle de turistbussene og alt det her, sesong. Altså, det var fryktelig mye. Han hadde ved servering av oppi 25-30 busser hver dag i alle fall. Så han hadde rett og slett ikke tid å holde på med det bidvage-greiene der. Så da overtok jeg bare hele kantinedrifta også. Og det er klart at det, hvordan vi fikk, altså de torde å gi en sånn stor jobb til oss pøblene, vi var jo bare guttungene. Men de stolte tydeligvis på så mye at vi fikk den jobben. Og det var jo en svær kontrakt, for at vi hadde jo matservering for 100 stykker. Så når Unni Vestbil kom hit opp, så hadde han, halve bilen var jo varer til oss, og resten var til butikkene i bygda. Så, og melk, det fikk jeg jo på kvelden, så det måtte jeg kjøre opp til Bidvåg på kvelden. Og det var jo mye, å kjøre opp til Bidvåg på kveldene og sånt, det var jo, eller uansett, det var jo veldig værhardt der oppe på vinteren. Så det er klart at det hendte jo at vi sto ned i lia der, og sto fast, eller ventet på brøyting, og sto fast også. Og spesielt en gang så husker jeg at jeg var oppe der, jeg hadde bilen full av melk. Og det var fryktelig dårlig vær, og de sto og brøyte med hjullaster og bulldosere i lia der. Ja, og så til slutt så fant de ut at vi tar min bil opp. Alle sammen hopper inn i min bil, som sto der nede. Og så satte de kjettingen i min bil, altså bak hjullasteren. Og så trekker han meg opp. Og det er greit. Ja, vi startet jo der, det hjullasteren var jo de svære greiene der. Den store som de hadde der oppe. Han la skuffene ned og begynte å brøyte, og til slutt så klarte han ikke brøyte mer. Det ble så mye sne foran at han sto han også. Og rygge kunne han ikke, for der var vi. Så, og da var det å få den bulldoseren som var, den svære bulldoseren som var lenger opp i lia, få den ned. Og den festet kjettingen i den bulldoseren og i hjullasteren. Og så trakk han bulldoseren med og hjullasteren opp. Og det var så dårlig vær da at det føk ned over panseret på bilen mellom meg og hjullasteren. Men det er klart, det var jo ingenting som stoppet oss da. Og kom opp til Bidvåg, så var det bare slapp oss rett inn på halen der oppe. Og når vi åpnet da panseret på bilen, for at da var det bare, du så jo stempelet i det, var bare et kvitt inni der, det var ikke nått. Så da fikk bilen stå hele dagen og tine ned. Altså. Og det var jo en ut av de der. Ellers så hadde vi jo mange episoder hvor vi skulle ned, at en måtte gå foran bilene, og med hånda på panseret, og så følte han stikkene, og så kjørte man etter sånn nedover. For at der oppe så blåste det tett, men det la seg ikke så mye på veien. Så vi kunne kjøre, men vi så jo ingenting, så jeg måtte gå foran bilen med hånda på panseret, og så følte han stikkene, så kjørte man bare sakte sånn nedover. For det var jo bare akkurat de første kilometerne til vi kom ned. Så var det greit. For det er jo sånn der oppe at vi kunne ha 30 kuldegrader her nede. Og så kommer under lia, eller 30 grader under lia, og så kommer opp, så er det bare en 8-9 grader der oppe. Sånn. Ja, det var jo Bidvåg karriere egentlig i en kort vei. Vi hadde jo det at når drift, det skulle være altså den tiden der oppe, det skulle bare være noen år. Men vi var jo 7 år der oppe, var vi.
Men det var jo en del av det var jo den driftshvil etterpå, før det ble lagt helt ned. Sånn at når det ble bestemt at det ble lagt ned i Bidjøvaget, og vi hadde jo fremdeles slakteriet med renhold på slakteriet her og en del i bygda, men allikevel så var slakteriet såpass, det var akkurat den tida med mye turbulent på slakteriet også. Det var veldig lite slakting i perioder, og ja, det var veldig mye rørt som skjedde, så det var ikke noe sånn særlig med jobb på slakteriet heller. Sånn at, og da bestemte vi oss for å flytte, for Grete hadde vel lyst til å flytte nærmere Kirkenes som hun var fra, og mora. Sånn at da søkte jeg på jobb de søkte etter folk i Vadsø på ISS søkte, altså etter folk der. Og da fikk jeg jo innkalling til intervju i Vadsø. Og jeg kjørte bort og når jeg da var på intervju om formiddagen der. Og da var jeg jo på jobb da i Vadsø da, på kvelden. For de hadde oppstart på en sånn rekke og fiskefabrikk, filetfabrikk der. Så da var det rett dit. Da hadde jo aldri vært inne på en filetfabrikk før. Jeg hadde greit å jobbe på slakteriet her og sånt, så kunne jo litt med sånt, men jeg hadde aldri vært på en fiskefabrikk. Og slett ikke rekefabrikk, det hadde jeg jo aldri vært på. Men det gikk jo det også. Jeg hadde 6, der på fiskefabrikk så hadde jeg 6 tamiler som vasket da. Så vi fant ut av det i lag alle sammen der, hvordan vi skulle gjøre det der, og det gikk jo greit. Og så, da jobbet jeg i Vadsø, da hadde jo etter hvert, så fikk jeg jo ansvaret for hele Finnmark, for ISS da, og avdelingssjef i Finnmark. Og det var akkurat under, da hadde vi hadde avdeling i Alta og Hammerfest, i tillegg til Vadsø og Kirkenes. Sånn at, og det var akkurat da i oppstarten på Melkøya. Det her var da sånn at, og da hadde ISS fått kontrakten da med Statoil om renhold der ute, og kantinedrift. Og da hadde jo jeg da, som avdelingssjef i Finnmark, så fikk jo jeg ansvaret for den oppstarten der, ute på Melkøya. Så første gang vi var ute på Melkøya, da var så der ute, så ble vi kjørt ut med en båt, og så var det bygd en molo der ute. Så båten kjørte bare inn til moloen, så hoppet vi fra båten og inn på land. Og så var det satt en moelvebrakke der ute, eller det var 2 moelvebrakker. En skulle være sånn spisebrakke, og en annen var sånn, ja. Så det var det som var, og så var det noen gamle hus som stod der fra før. De husene ble jo da flyttet helt til, han står ute på Fuglenes nå. Men det er klart at da tok det jo men når da begynte det å ta løs der ute, så gikk det jo veldig fort. Med alle de brakkeriggene og alt det her folket som kom etter hvert. Det ble jo bygd til enormt der ute. Det var jo ikke 2500 stykker som jobbet der på det meste, tror jeg. På en gang. Så det var jo å styre alle de brakkeriggene der ute, det var jo et eventyr. Men det er klart at jeg hadde jo veldig masse. Jeg fikk jo egen avdelingsleder i Hammerfest etter hvert. Eller for å si fort fikk vel en ny avdelingsleder der ute. Det var faktisk en som har jobbet som assistent hos meg på kontoret i Vadsø, som flyttet til. Han var fra Karasjok, så han flyttet til Hammerfest og begynte som avdelingsleder ut på Melkøya der, og i Hammerfest. Sånn at. Og det holdt jeg på med jeg jobbet 9 år i ISS da. Før at jeg plutselig også fikk nyss om et rengjøringsbyrå i Kirkenes som var til salgs. Og
Og så sier jeg til ISS da, at om vi skal kjøpe den der, det byrået der, for å få bygd opp litt mer i Kirkenes enn det vi hadde. Nei, det var ikke interesse for det hele tatt. Ok, nei, men da sluttet jeg bare, så kjøper jeg det. Så kjøpte vi det firmaet der. Og det var jo en kjempegod butikk for oss da. Det eneste minus var jo det at vi bodde fremdeles i Vadsø. Og bor jo fremdeles i Vadsø i dag. Så jeg drev og pendlet mellom Kirkenes og Vadsø i 17 år da. For på mandagsmorgen til Kirkenes, og så kom jeg hjem på fredagskvelden. Nei, fredagen. Ja, fredagskvelden. Og så var det, sånn var det hele tiden. Men det gikk jo da. Helt til vi da fant ut at nei, nå er det nok, og da solgte vi hele det firmaet i Kirkenes. Og da jobbet jeg som avdelingsleder i Kirkenes da, på et ny firma i 2 år. Og så sluttet jeg da. Så nå tar jeg bare jobber på sånne småjobber tar jeg. Og nå sist så hadde jeg jo jobben på Statens hus i Vadsø, en byggvask der, for Bjørn Bygg. Og så sier de på Bjørn Bygg da vi begynte å bli ferdig, om ikke jeg skulle gi en pris i Kautokeino også. Nei, sier jeg, det vet jeg ikke på. Ja. Nå så tenkte jeg, ja, det kan jeg vite. Jeg startet opp med byrå i Kautokeino, så jeg kan jo avslutte karrieren min i Kautokeino også da. Det er jo egentlig veldig greit. Så nå har jeg den renholdet på den nye skolen her, byggrenholdet på den nye skolen her i Kautokeino da. Som da blir sikkert siste jobben min, kanskje.